too late. The Russian president declared a war on the record. Should I play the video of your president? Veldig mange vil nok tro at Sikkerhetsrådet er fastlåst og handlingslammet, men det skjer faktisk veldig mye der om dagen. Det gjør det. Vi reiste over og gjorde et mini-antropologisk feltarbeid for å ta pulsen på Sikkerhetsrådet. Det har jo stått flere avisartikler med overskriften om at Sikkerhetsrådet er i krise, er hjelpeløst, handlingslammet. Men det vi fant er at det skjer jo faktisk veldig mye. Og det blir da en episode av podcasten vår Utenrikshospitalet. Så jeg anbefaler at du går inn på den podcast-appen du vanligvis bruker, og så abonnerer du på Utenrikshospitalet. Så følger du med. Gjør det.